Vind er et naturfenomen som kan være bittelitt irriterende. Det er i hvert fall helt umulig å stoppe den. Så hvis du da for eksempel har lyst til å bare slappe av med avisa, så... Derfor har mennesket i årtusene innsett at vind i stedet kan være en hjelpende hånd. Men hvordan da? Jo. For over 6000 år siden fant mennesket ut at ved å feste et stykke tøy til en mast, kunne man legge årene til side og la vind gi framdrift på havet. Siden da brukte man gamle vindmøller til å kverne korn. Og det samme prinsippet brukes i moderne vindmøller. Det her er måten vi utnytter vind på i dag. I toppen av denne 30 meter høye masta så sitter en vindturbin. Og i en vindturbin så er det, som du sikkert skjønner, vind som er bærer av energien. Bevegelsesenergien i vind overføres til bladene, sånn at turbinen begynner å rotere, og da dreies akslinga som den er festet i. I motsatt ende av akslinga så sitter en generator. Og det er generatoren som gjør denne bevegelsen om til strøm ved hjelp av elektromagnetisk induksjon. Men selv for en vindturbin så kan det bli litt for mye av det gode. Derfor er bladene motorisert og dreier seg sånn at vind kan fyke forbi og ikke ødelegge turbinen. De dagene værgudene er på sitt hissigste. Det beste stedet å sette vindmøllene er ikke nødvendigvis der vind er sterkest, men der det jevnt over er vind hele tiden. Derfor tilpasses høyden på tårnet og lengden på turbinbladene til vindforholdene der de skal stå. Som oftest på kysten, men det finnes også andre steder, som her på Lusæter i Heidal i Gudbrandsdalen. Denne vindmølla kan produsere ett års strømforbruk for et gjennomsnittlig norsk bolighus på en uke. Jordas atmosfære er et komplekst system. Og det vil alltid være trykkforskjeller mellom to ulike områder. Lufta strømmer fra områder med høyt trykk til områder med lavere trykk, og skaper fenomenet som vi kaller for vind. Og dermed vil det alltid være god tilgang til råvare for vindmøllene. Et utmerket eksempel på en fornybar energikilde.